lang tid fremover. Nå har opprydningsarbeidet begynt. Hvis dere ser en del folk går ved siden av meg her, så er det frivillige. Det er mange som kommer med spader, med koster, noen kommer med vann, noen kommer med mat, for alt trengs. De som bor inne i disse rammede områdene, de har stort sett ingenting lenger. De har ikke mat, de har ikke vann, og de trenger mye hjelp, og det får de også fra myndighetene. Man har utløst enorme midler, 250 millioner euro i første omgang, som skal gå til folk, rett og slett for at de skal få noe å leve av, bokstavelig talt. Så handler dette om